I denne episoden så skal vi snakke om gjenopprettelsen. Forstå Israel. Ja. Igjen og igjen så lover Gud israelittene at han skal føre dem tilbake til landet sitt og samle dem fra hele verden. Og dette er jo en prosess med Israels gjenopprettelse, Martin. Ja, det har faktisk aldri skjedd tidligere i historien. Det er altså et mirakel, det er helt enestående. At et folk har blitt fordrevet og bevart språket sitt og identiteten sin, og så kommet tilbake igjen etter over 2000 år. Så historikere har ingen andre sånne tilsvarende begivenheter å sammenligne det med. Nei. Så jeg vil si at det er et mirakel. Det er vel det som er et mirakel? Ja. Når det er enestående. Og det får vi være vitne til i dag. Ja, det her er jødens historie, og som vi tror, og som vi ser, Guds nåde gjennom det hele. Ja, for det har jo vært sånn at under hele den perioden som jødene har vært i diaspora, som man snakker om, så har jo jødene hatt en bønn, og det er next year in Jerusalem, eller neste år i Jerusalem. Mm. Og den bønnen kom jo ut av Guds løfter til dem, at han en dag skulle bringe dem tilbake til landet sitt. Og nesten alle profetene snakker jo også om det her, Martin. Det er et hovedtema. Mm. Det er nesten helt underlig at det går an å ikke vektlegge det mer, når det er omtalt på så mange forskjellige måter, med så mye vakre ord, hvordan Gud i sin kjærlighet vil føre folket tilbake etter at han har fordrevet dem. Mm. Og noen hevder at det her løftene som vi snakker om, det handler om israelittenes tilbakevendelse fra eksil i Babylon, nesten 600 år før Jesus. Okay. Men det stemmer overhovedet ikke, for det stemmer ikke med Bibelen. For de løftene som vi viser til, de forteller at Gud vil samle hele folket fra hele jorda. Og allerede Moses, han profeterte at Gud ville fordrive israelittene, og at han skulle samle igjen. Og det snakker profeten om, og apostlene om. Han skal hente dem fra alle land, og de skal aldri mer føres bort fra landet sitt. Mm. Så de her løftene, de viser en trofast og kjærlig Gud. Mm. Nå er det ikke så mange som vil vedkjenne seg å være erstatningsteologer i våre dager. Det klinger liksom litt dårlig og er forbundet med antisemitisme. Men han kaller det i stedet for utvidelsesteologi, eller oppfyllelsesteologi. Men resultatet er det samme. Man hevder at jøden ikke har rett til landet. Jødefolkets hjemmelse og Israels gjenopprettelse er ikke oppfyllelse av de eldgamle profetiene, og Israels vidunderlige fremtid, som profetene forkynner om, den vil aldri finne sted. Hjemvendelsen fra eksilet i Babylon oppfylte jo noen profetier, men det var jo ikke alle. Men hvis vi ser på dagens situasjon, så ser vi at de passer jo ganske godt. Perfekt. Mm, for det er jo sånn at jødene kommer jo fra jordens ender, altså fra... For Gud sier jo det at han vil hente dem fra de ytterste nord av alle plassene som han har fordrevet dem til verdens fire hjørner, snakker han jo også om. Og det står jo det også at Gud som spredte dem, at det var han som spredte dem, det er han som samler dem igjen, tilbake til sitt eget land, som han har gitt dem. Ja, det er fantastisk spennende å lese. Amos, han skriver at jeg skal plante dem i deres eget land, og de skal aldri mer rykkes opp fra sitt land. Mm. Det jeg har gitt dem, sier Herren din Gud. Mm. Og Jeremia, han henvender seg til oss av folkeslaget, så det er verdt å få med seg. For da sier han sånn, hør Herrens ord, dere folkeslag, forkynde for fjerne kyster og si, han som spredte Israel skal samle og vokte det, slik en gjeter vokter sin flokk. Mm. Så det her har altså vært et tema gjennom hele Bibelen, helt ifra Moses, gjennom profetene og over i det nye testamentet. Mm. Og da taler de jo til oss som et folkeslag, sant? At Gud liksom, hør her, ja. Folkeslag. Mm. Og det er til oss. Ja, det står jo om at folkeslaget skal komme bærende med døtrene på skuldrene og sønnene de sine på armen. Mm. Det er noe av det vi i IKAI er involvert i. Ja. Som har vært med og brakt over 170 000 jøder hjem til Israel. Mm. Fordi vi tror på Guds ord og løfter. Og noen hevder jo at vi ikke skal ta løftene så bokstavlig. Men når vi ser på Jesu første komme, hvordan han ble født i Betlehem av en jomfru, og vokste opp i Nazaret, hvordan han flyktet til Egypt og kom tilbake derfra, og titals på titals av andre profetier som han oppfylte helt nøyaktig og konkret, så forstår vi det at det vi ser i våre dager er en like nøyaktig og konkret oppfyllelse av Guds ord og løfter. Mm. Så vi lever i en spennende tid.
det gjør vi absolutt. Mm. Charles Spurgeon, han kjent som predikantenes fyrste. Og allerede like etter reformasjonen så begynte kristne, de fikk jo del i Bibelen på språk de kunne forstå, og boktrykkerkunsten hadde funnet sted, og de begynte å lese Bibelen og oppdage Guds ord og løfter til Israel. Pietistene, tyske pietistene på 1500-tallet, og de britiske puritanerne utover på 1600-tallet, de ble sionister. Mm-hmm. Og Charles Spurgeon, han var forkynner, viden anerkjent på midten av 1800-tallet, og han var en kristen sionist. Ja, det var han. Og det som vi kan få med oss litt av det han skrev og uttalte i forhold til det at han så at Gud skulle samle Israel, altså jødene, tilbake til sitt eget land, altså Israel. Mm. Og da kan vi lese. Og da kan vi lese, ja. Mm. Om det er noe som det er gitt løfte om i Bibelen, så er det dette. Jeg kan ikke forestille meg at du kan lese Bibelen uten klart å se at det vil bli en gjenopprettelse av Israels barn. Pakten Gud gjorde med Abraham, hvor hele verden skulle bli velsignet gjennom hans ett, er ikke tilbakekalt. Himmel og jord skal forgå, men den utvalgte nasjonen skal ikke bli fjernet fra minneboken. Herren har ikke forkastet sitt folk, og han har ikke gitt dem noe skilsmissebrev. Det var Johannes ord. Og så ble det jo faktisk for den 14. mai i 1948, da ble staten Israel til. Det jødiske hjemlandet ble gjenopprettet 2000 år etter. Fantastisk. Gjenopprettelse, det ligger på Guds hjerte. Mm. Jeg må si at jeg uendelig takknemlig for at jeg fikk lov å bli frelst, at jeg ble fri fra rusavhengighet og det livet jeg levde for 23 år siden. Mm. Men å få lov å bli gjenopprettet, få lov å bli oppreist til det Gud har tenkt meg til å være, det har vært en utrolig festreise. Mm. Gjennom 23 år har jeg fått lov å oppleve hvordan han i sin nåde, på tross av min utstrekkelighet, har gitt meg del i den ene velsignelsen etter den andre. Og det her er Guds hjertelag, det er det sentrum i det Gud er. Han skapte i begynnelsen alle ting godt. Han skapte en verden uten rettferdighet eller lidelse eller død, og han skapte mennesker til å ha fellesskap med seg. Mm. Og det er det vi har fått del i ved den hellige ånd og nye livet, og som en gang vil skje fullstendig. Mm. Og en sånn type gjenopprettelse, det har jo gått i mitt liv i prosesser, og det vil skje i Israels historieprosesser. Mm. David skriver jo at du dro meg opp av fordervelsens grav, yeah. og så satte du føttene mine på en klippe, og så lot du meg gå med faste skritt. Så det er en prosess. Og i løpet av den prosessen så lærer vi noe uvurderlig om Gud. Og det har vi erfart begge to, Marte Lita. Mm. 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 Esekiel skriver om de døde ben i dalen, profeterer over de døde ben i dalen. Og der er Israel døde ben som kommer sammen, og som kommer kjøtt og sener på, og som reiser seg opp, og så kommer det Guds livsånde inn i dem. Mm. Så det er en prosess det vi ser. Først så kommer folket hjem. Det begynte på slutten av 1800-tallet ved kristnes hjelp. Mm. Og så ble Israel gjenopprettet. I 1948 så endret vi Jerusalem som hovedstad. Mm. Da ble det gjenopprettet. Mm. Og det som vi ser i våre dager er kolossalt spennende. At stadig flere jøder kommer til tro på at Jesus er Messias. Og det her er altså en prosess som Gud selv vil fullføre. Mm. Og kan du tenke deg hvordan det vil være når hele Israel blir frelst? Et helt folk, et helt land, en hel nasjon som står i et rett forhold til Gud. Og Jesus kommer tilbake som deres konge. Ikke bare som Israels konge, men som verdens frelser. Da skjer det som står i Johannes' åpenbaring. Mm-hmm. Hvordan Johannes ser det nye Jerusalem komme ned fra himmelen til jorda. Altså det er Guds virkelighet som kommer iblant oss. Og det er det Jesus allerede har gitt oss del av i åndelig forstand. Mm-hmm. Guds rike. Mm. Han sa det at Guds rike er her, når han var her. Vi vet at Guds rike er kommet iblant oss ved den hellige ånd, og så skal det altså komme fullkomment en gang. Akkurat sånn som Jesus også lærte oss å be. Mm. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorda, sånn som i himmelen. Og den bønnen, den vil få bønnesvar. Den vil få bønnesvar i ditt og mitt liv, mm. og den vil en gang få det fullstendige bønnesvaret når Guds rike kommer ned fra himmelen og skal gjenopprettes på jorda. Mm. Det som Gud hadde tenkt fra begynnelsen av. Ja. Det skal bli veldig spennende. Da ser vi jo at det er flere gjenopprettelser. For
Fordi en ting jo den fysiske Israel skal, eller bli gjenopprettet, og så det folket som skal bli gjenopprettet for at de skal komme alle sammen. Og så det jo gjenopprettelsen, som du sier, med Guds plan og hensikt. Mm. Med Guds rike, virkelig. Ja, og det viser oss hvor prinsippfast Gud er. Ja. Du vet, Gud utenfor tid og rom, mm. så for han så ikke 1000 år lenge. Og en dag ikke kort. Mm. Så vår lidelse tar han del i fulle, og han har mulighet til å velsigne oss til fulle. Når Gud har lovt å velsigne alle jordens slekter gjennom nasjonen Israel, så har han gjort det. Og han gjør det, og han vil gjøre det igjen. Ja, for han vil også, for Gud vil jo også åpenbare sin hellighet for nasjonene, og det skal jo skje når jødene kommer hjem, for det står jo det at jeg henter dere fra folkeslagene, og samler dere fra alle land, og fører dere hjem til deres eget land. Og så står det, deretter så vil Gud gjøre sitt verk i deres hjerter. Der står det, jeg stenker rent vann på dere så dere blir rene. Jeg renser dere for all urenhet og for alle avgudene. Jeg gir dere et nytt hjerte og en ny ånd gir jeg inni dere. Jeg tar ut steinhjertet av kroppene deres og gir dere et kjøtthjerte i stedet for. Jeg gir min ånd i dere og gjør at dere følger forskriftene mine og holder lovene mine og lever etter dem. Da skal dere få bo i landet jeg ga fedrene deres. Dere skal være mitt folk, og jeg skal være deres Gud. Ja, og Zakaria, han forteller om den dagen da det her vil skje til fulle. Mm. For han skriver om at alle nasjonene vil samle seg mot Jerusalem. Ja. Og nå ser vi jo FN har gjort det til sin absolutte hovedsak. 2500 år etterpå det ble profetert. At alle folkeslag skulle samle seg mot Jerusalem. Lenge før Columbus og noen oppdagelsesreisende hadde utforsket verden, lenge før vi hadde funnet ut at jorda var rund, så har vi altså sett de siste 100 årene hvordan verden har blitt liten og oversiktlig, og folkeslagene finner de sammen og enes. Og nå enes de Forente Nasjoner mer enn om noen ting annet. At Israel skal deles og Jerusalem skal deles. Og det her står det profetert om flere plasser i Bibelen. Men så står det, men over Davids hus, over dem som bor i Jerusalem, øser jeg ut en nådens og bønnens ånd. Mm. Da skal de se på meg. På ham som de har gjennomstunget, eller gjennombåret. De skal klage over ham som en klager over sin eneste sønn, og sørge bittert over ham som en sørger over den førstefødte. Mm. Så Jesus vil komme tilbake til sitt land og til folk, til Jerusalem, og da skal han tas imot. Mm. Og da skal alle se ham. Og det som du sa når du var inne på det med FN, Martin, at vi har jo et ansvar, vi som tror, og det står at vi skal be om fred i Jerusalem. Og det ikke så ofte at det står at Gud selv ber oss om å be, men han ber oss om å be for fred for Jerusalem. Så er det noe vi kan gjøre for våre brødre og søstre som står der, som var og er utvalgt av Gud, for at vi skulle få ta del i frelsen og velsignelsene og løftene som Gud hadde gitt til dem originalt, men som vi får lov til å ta del i. Mm. Så skylder vi dem i hvert fall å be for dem og velsigne dem. For Gud har gjenopprettet, det ser vi med våre egne øyne, og Guds ord står fast i evig tid, men at vi kan stå med dem og velsigne våre brødre og søstre. Jeg tror vi avslutter med det i dag. Husk å be for Jerusalem. Gud velsigne dere.